Vi liker jo å tro at vi er en nasjon av friskuser, at vi, når det blir helg, så drar vi ut i marka, og når det blir påske, så er det de lange skiturene som kaller på oss. Men vi er jo ikke det. Vi er jo en nasjon av folk som sitter stadig mer stille. Og det gir oss en del utfordringer på helsa vår. Vi er jo glad i pallplass, men det er noen topper, noen pallplasser vi ikke har så lyst på. Og nå står vi på nummer 4 på å være, ha mest fedme i Europa. Det er bare 3 land foran oss på fedmetoppen. Og det vanlige i Norge nå, blant voksne i Norge, er å være overvektig eller å ha fedme. Og det ser vi, vi ser på helseendringene våre. Det vi blir syke av og dør for tidlig av i Norge nå, er ikke smittsomme sykdommer. Vi snakker om diabetes, hjertekar, kreft, demens, ting som påvirkes av levevanene våre, ting som påvirkes av kosthold, av røyking, alkohol og fysisk aktivitet. Så vi har også en oppvoksende generasjon som sitter stadig mer stille. Norske barn er de i Europa som ser mest på internett. Og vi vet jo, vi ser det jo selv, at mens vår oppvekst var ute og leke på Løkka, så er nåtidens barn, det de gjør i fysisk aktivitet, er den organiserte foreldrestyrte. Vi kjører dem til trening og henter dem igjen, og så kommer de tilbake til skjermen sin hjemme. Så vi har stadig mer inaktive barn.